Da får vi se. Sitter nok en større kveitase. Skal vi ned? Åh, vil nok ned, ja. Nei, og det stiger lenger. Åh, fy faen. Fy faen, hun er sterk. Denne er så sterk, den, at det er helt sjukt. Kjem hun? Jeg vet da faen. Hun kjem oppover, men det er sent. Det er knapt nok så rikker seg. Problemet er at man faen ikke klepper ombord. Helvete! Det skulle man absolutt hatt. Faen, jeg begynner å bli stiv også. Så jævlig! Det er det at hun sitter jævlig sett. Faen, jeg hukker og løst da. Nærmere til nå. Ja. Der er hun, ja. Hvor blir det sluttet nå for senere? Der, vekker han. Lotepusen bruker bare neven. Ja, det er ikke. Går litt hardere til verkstue. Ja, så vi skal ha større fisk også.